Den del 2 her nå, det blir rosina I pølsa. Det riksadvokatens rundskriv som kommer etter en par foiler her nå. Veldig spennende sort-hvitt dokument som så gammelt at det nesten litt sånn utydelig når du leser det. Ikke skrift, ikke teksten, men liksom typen og sånn. Det nesten stensil, ja. Nei, det ikke så gærent. Det fra tidlig 90, eller midten på 90-tallet en gang. Men han skulle kanskje oppgradert seg litt. Nei, det kom en revisjon nå I 2013. Så. Men I prinsippet samme føringen som likte, ja. Men vi starter på igjen, og så får vi bare bære med meg at det blir litt sånn juridisk etterpå nå. I forhold til ulykkestilsyn som vi driver med I arbeidstilsynet, så det litt sånn, hvem deltar I arbeidet fra arbeidstilsynets side? Og da det ikke alle som jobber I arbeidstilsynet som med på ulykkestilsyn. På kontoret I Kristiansund så vi tre stykker som har det som fagfelt. De to andre ikke på ulykkestilsyn I hele tatt. Og det har noe med at ulykkestilsyn spesielt. Det krever litt ekstra kompetanse og bakgrunn for å på en måte handle den biten av det. For der må du på en måte kunne gjøre ting litt på hæren. Altså når du ute på ulykkestilsyn så der og da det skjer. Det går ikke an til å være en sånn skrivebordskanin som liker å sitte ned og vurdere I to uker om hva han skal gjøre. Når du ute så skjer det der og da. Du må kunne løse problemstillingen der og da. Så du må ha litt andre egenskaper og du må ha litt annen bakgrunn. Kompetansebakgrunn for de som driver ulykkestilsyn også ulik. Min kommer fra politiet, vært etterforsker I 6-7 år, og blant annet jobbet med arbeidsulykker og dykkerulykker og sånne ting. En spesialisering som jeg har I arbeidstilsynet, som sånn helt sånn fagspesifikk bakgrunn, jeg har ansvaret for dykking. Så jeg driver tilsyn hos dykkerfirmaen og har ansvaret for å ettergå alle dykkerulykker og sånne ting. Men det jobber jeg også med I politiet, sånn at det sammenfallende bakgrunnen. Ja. Og så har jeg drevet med dykking I mange år, sånn at det det som utgangspunktet for at jeg på en måte har kompetanse innen det feltet. Så det sånn helt sånn fagspesifikt. Sånn at de som på ulykkestilsyn har forskjellige fagbakgrunner, og vi har en god del ingeniører og overingeniører I arbeidstilsynet som jobber med kjemi og biologi og sånne ting. Og det så spesielt når det slike typer ulykker og sånn, at det nesten sånn du skjønner ikke hva det når du ikke har bakgrunn for det. Jeg kan ta et eksempel. Vi var på en ulykke på et oppdrettsanlegg. på Smøla, og her var problemstillingen at det var noen innleide arbeidstakere som plutselig hadde fått ozonforgiftning. Og det ganske sånn skadelig for lungene dine, og ozon veldig sånn aggressivt. Brukes til rensing. Den bruker til vannrensing, ozon. Men du kan også bruke det til luftrensing og litt forskjellige andre ting. Men selve den ozon ganske sånn heftig. Og det som skjedde her, at de holdt på og monterte noe, og plutselig så kjente de at det svei og var håpløst, og den ene svimmet og tuet til meg, og de fikk dratt dem ut og fikk dem ut av produksjonslokalet, og vi ble noe tilkalt da, og de hadde fått stengt ned anlegget og alt sånt da. Og det som visste seg at det mye detektivarbeid, da, rett og slett, så visste seg det at de hadde fått installert et sånt ozonrensanlegg til de her oppdrettskarene sine, landbaserte sånn smoltkar, som gikk gjennom, de sjekket og det her, og alt var I orden. Men så hadde de, den gangen de hadde installert her, så hadde de blendet av noen sånne ekstra forgreininger som var laget for å kunne videre utvikle, bygge anlegget videre ut. Så ble det noen sånne TA som ble stående som en propp I. Og den proppen da, det var en mutter som var satt på der, eller et lokk da, en sånn, ja, som topp. Og den toppen, anlegget her, var laget I rustfritt stål. Men de hadde ikke hatt toppet I rustfri stål tilgjengelig, så de hadde brukt messingtoppet og satt på. Og det som viste seg at når over tid så ozon den så aggressiv at de her messingtoppen her, den ble da oppløst av ozonet. Så det tok en 3,5 år før det da begynte å leke ozon fra de her messingtoppen her, for da var det tæret seg gjennom messingen. De visste da, når de bygde anlegget, at de hadde satt på messing, men de hadde ikke gjort noen kartlegging rundt om messing heller I forhold til ozonet. De hadde en tanke om at jo, de må huske på å bytte ut seg her til rustfritt, men det hadde ikke skjedd, og så hadde det gått I glemmeboka over tid. Så 3,5 år etterpå så ozonet kommet ut, legget seg opp under taket, og de som holdt på å jobbe under taket, de pustet og tar rett inn. Nå berget de heldigvis, da, for det ble så kort eksponering og sånne ting, men det, de kunne ha strøkket med av det her, rett og slett.
Så her ser du hvor komplisert ting egentlig kan være. I et sånn stort settefiskanlegg så her, så skjønner vi ikke, vi vet jo ikke at det er ozon en gang til å begynne med. Vi skjønner bare at det er noen som har fått en gass til noe på seg. Og det er jo mange typer gasser der, de har jo egne tanker på utsida og sånne ting. Og ja, mange muligheter da. Men jeg endte da så ut etter mye detektivarbeid, og det var brukt feil type topp på de her anlegget her. Det burde vært syrefritt stål, men det var messing i stedet. Så jeg sier litt om hvordan man holder på, og hvordan fagbakgrunnen man må ha for å på en måte forstå noe av det. Vette hvordan ozonet oppfører seg, hvordan om det er tyngre eller lettere enn luft og så videre. Og nå var det jo et ventilasjonsanlegg, så var man dro det opp under taket her i tillegg. Ikke? Sånn at det er mange variasjoner. Når vi drar på ulykkestilsyn, så prøver vi å dra to sammen hvis det er mulig. Men det hender vi drar alene. Hvis det er mindre ulykker, sånt, så drar vi ofte alene. Men begynner det å bli litt mer kompleksitet på det, og vanskelig, så prøver vi å være to sammen. Det er alltid sånn at to kloke hoder tenker bedre enn ett. Det er i hvert fall mye erfaring enn noen som har noen erfaring. Så tar vi den debatten. Neida. Det er alltid kjekt å ha en kollega å spille på, og liksom kunne utvikle seg under tilsynet med å få innspill. Så viktig. Hos oss er det sånn at når man får inn en melding om et ulykkestilsyn, så kobles det automatisk en jurist på saken. Sånn at, kanskje egentlig litt i motsetning til politiet, hvor juristene og etterforskerne er litt sånn på hver sin kant, så er vi veldig i samme båt i arbeidstilsynet. Så når jeg drar på ulykkestilsyn, så hender det faktisk at jeg tar med meg juristen ut på ulykkestilsynet. Og da er det på en måte jeg som gjør det faglige ut på ulykkestilsynet, tilsynet, mens juristen bistår meg med regelverkshjelp underveis, og liksom, hvor er vi igjen i regelverket til enhver tid. Fordi at mye av regelverket er veldig komplekst. Det hender også at vi kaller inn andre fagfolk som skal være med å bistå oss, da, som, hvis det er noe helt sånn spesielle ting. Så har vi en organisering innad, hvor at vi har tilsynsledere som har ansvaret, som er på den som, måtte, som har personalansvaret for oss inspektørene, og ingeniørene, og som da er ansvarlig for den ulykkesgruppa til enhver tid. I Midt-Norge nå, så er det en som heter Inger Marie Sett, og er lensmann på Vestnes tidligere. Veldig trivelig å bli dame. Jeg tror aldri jeg sitter og sur. Og heldigvis sjefen min, så det er helt greit. Og hun er ansvarlig for ulykkesgruppa i Midt-Norge, så hun har både i Trondheim, og i Kristiansund og i Ålesund. Hun sitter i Ålesund, ja. Og avstand er ikke noe problem i den sammenhengen her, for vi har gode kommunikasjonsmidler. Vi har videostudio, og vi har alt mulig rart på de kontorene også. Sånn at det er veldig sånn oppdatert på det siste innen alt av teknologi og sånn, så det er gode arbeidsforhold. Men det, hun har ansvaret for å liksom følge opp den her gjengen som driver med ulykkestilsyn. Sitter du og lurer på noe nå? Nei. Ja, du vet av henne. Nei, trivelig dame. Da snurrer vi en liten filmsnutt igjen. Hvis du jobber i arbeidstilsyn, og du jobber med arbeidsulykker, og ser alle de ulykker som skjer, og alle de enkeltskjedene der unge arbeidstagere blir utsatt for ulykker og får en annen form for funksjonshemming, eller ting som gjør at de ikke kan delta aktivt i yrkeslivet i en alder av 20 år, så blir det bare helt meningsløst. Kjent med folk, og det gjør de jo fort, så er det ikke noe problem å spørre. Folk er forskjellige, noen er jo liksom vanskelig å komme nærmere med andre, men som regel så gjør de veldig greit det. Men det er klart at det er bra å spørre de andre, for de som kan det. I en stor firma så er det mye fokus på sikkerhet. Du blir veldig mye ofte minnet på hva som kan skje, hva som skjer. Og hele tiden så blir du minnet på at du faktisk må bruke det utstyr. Og det er klart at det er bra det. Det gjør folk død i større grad. Men verneutstyr, det er noe du skal bruke.
Så det är nog varken flaut eller flaut att säga ifrån sådana ting eller något. För att det är nog för den egen säkerhet. Du har nog lyst att vara säker när du jobbar. Det var väldigt grejt att begynna här. Jag blev satt i den gruppa som jag sen i Norda på en drejebänk. Så fick jag upplärning. Jag stod först 2 veckor i lag med han som stod där på dörrtid. Och så gick jag på skift efter det. Men så är några folk runt mig hela tiden så kan det visst vara något jag lurer på. Vi ser ju det att snittet för frisörer, det är väl 5 år så slutar det. Och jag tänker att jag vill jobba med det längre än det. Och då är det viktigt att passa på hälsa sig. Du ska inte gå och tröna någon över huvudet. När det gäller HMS så är vi fortsatt på lärosalier också på många byggplatser. Här har jag som HMS-ansvarig ute i anläggsplatsen ett ansvar för att de som jobbar på projekten ska få lov att komma igen på kvällen lika hel och fin som när vi gick på morgon. Bygg- och anläggsplatsen sliter ju med lite för högt antal arbetsryckor. Det ska vi ta. Det begynte ju med grundkurs på videregående att vi ble illa i HMS med en gang. Det er klart, når man hører og ser om ting som har skjedd, så er det klart at hvertfall i den bransjen så kan det skje veldig mye. Du bruker verktøy som er veldig farlig hvis ikke du bruker det med respekt, alt jeg må si. Det er klart at står du med i ribbe, så skal ribbe, så står du med hørselværn og briller. Det er liksom, det er ikke noe problem å gjøre det. Du klatrer på best i laser uten veggtester. Det er egentlig bare å bruke sunn fornuft. Og fordi at alle vil hjem og spise middag etter jobb. Hvis du bruker kjemikalier og sånn, så skal du til enhver tid på deg hansker. Og det som vi kanskje kan være litt sløve på er når vi skal skylle kunden i vasken med farve i håret, så tar vi av hanskene. Og det er jo vanvittig dumt, for kjemikaliene er jo i håret fremdeles. Og så er det jo det med når du har kunden i stolen, at du passer på å regulere stolen sånn at du kan stå behagelig. Og det er jo det med å slappe av i skuldrene så du kan senke dem og ikke stå anspent. Jeg oppfordrer alle til å bruke verneutstyr. Og ikke være redd for å si fra hvis jeg ser noe så er galt. For at det er for egen sikkerhet. Du har lov til å si noe her, selv om du er ung og ny. Og blir du i tvil, så kom enten til meg som HMS-ansvarlig eller gå til et verneombud. For dette er viktig. Du detter ned fremstillers av dumhet, så går du ut på familien også. Og kolleger og arbeidsplass. Men først og fremst tenk på at du vil komme hjem med alle fingrene intakt. Og det er ikke veien det. Arbeidsgiver har et ansvar med å tilrettelegge og risikovurdere arbeidsmiljøet. Slik at alle får et fullt forsvarlig arbeidsmiljø. Inkludert den unge arbeidstageren. Litt av hensikten med å vise dere dere filmsnuttene, det er å få fokuset litt spredd. Altså vi sporer oss gjerne inn på ulike og ulike hele tiden nå, og så snakker vi kanskje bygg og anlegg hele tiden. Men husk på at vi er i veldig, veldig mange bransjer, det er veldig mange aspekter vi jobber med hele veien. Så litt av det er det som man ser her, og det er mange, mange nivåer i dette her. Med HMS og kulturforskjeller og forståelse av lovverk og holdninger til hele. Så det er utrolig spennende og komplekst arbeidsfelt vi holder på med. Det er litt av hensikten med å kjøre den filmen for dere. Yes. Så går vi videre på det vi holder på med, nemlig ulykkestilsyn, samarbeid med politiet.
Min påstand at samarbeid høyner kvaliteten, og er med å bygge kompetanse. Samarbeid effektiviserer saksgangen, og det ligger forpliktelser til samarbeid mellom politi og arbeidstilsyn i de enkelte forskriftene og instruksene. Sånn at vi har ikke noe valg på det, det skal samarbeides. Og det er jo fordelen for politiet at man har en fagetat som man kan støtte seg på. Og det her vi kommer inn på det med Riksadvokatens rundskriv, som er et styrende dokument for hvordan påtalemyndigheten og politiet skal opptre. Et veldig viktig dokument. Og Riksadvokaten er jo den øverste påtalemyndighet i Norge. Stemmer ikke det, Per? Du er jo helt i... Da er jo faggata di. Ja. Så... Og det er klart at da må man styre ut ifra de. De legger også føringer for arbeidstilsynet, hvordan vi skal forholde oss til det her. Riksadvokatens rundskriv, den inneholder i del 2 prioriteringer om det med samarbeid mellom politi og arbeidstilsyn, om etterforskning og saksbehandlinger. Og det er også utarbeidet eget 12-punktsliste som går på de momentene som bør avklares, blant annet i forbindelse med avhør, og som vi skal på en måte forholde oss til når vi jobber. Den 12-punktslista skal jeg bare sånn fort ramse opp til dere. Det går på virksomhetens organisering, det er da punkt 1. Altså finne ut om det er flere arbeidsgivere, om å kartlegge hvilke eller virksomhet som er hovedbedrift og så videre, slik som vi snakket om litt i forbindelse med det bildet i sted. Går opp imot byggherreforskriften blant annet. Punkt 2. Kartlegging av den reelle funksjons- og arbeidsfordelingen i de enkelte avdelingsledene og så videre i den organisasjonen som har ansvaret på åsted, altså eller ulike sted. Så er det på punkt 3, går det på instrukser og rutiner for ordregivning. Altså hva slags instrukser har arbeidsgiver utarbeid? Hvem har gitt beskjed om at ting skal gjøres slik og sånn? Og avklar det. Så er det... Punkt 4 går på pålegg, om det er gitt noe pålegg, om de har vært etterkommet eller ikke. Altså hva slags historikk ligger det i ta? Har det vært tilsyn fra arbeidstilsyn og sånne ting der tidligere? Dette må man på en måte avklare for å se om bedriften har innrettet seg og tatt lærdom av tidligere pålegg eller hendelser og så videre. Det skal avklares. Så er det kartlegging av faremoment eller risiko. Og da er vi jo tilbake til at Riksadvokaten har vært tidlig ut. Han har jo sagt det her allerede i 96, mens at de nye forskriftene kom jo i 1.1.13. Sånn at han har jo vært forut for sin tid her med å ha et blikk for det med kartlegging av faremomenter eller risiko i forbindelse med utførelse av arbeidsoperasjoner. Og da går det også på hva slags skadevirkninger det kan få når man gjør de enkelte arbeidsoppgavene, og man har tatt høyde for det. Så er det punkt 6. Hvem har eller burde ha den øverste ledelsen? Har eller burde den øverste ledelsen kjent til faremomentene? Altså har man utifra de kartleggingene man har gjort, spredd informasjonen i organisasjonen sin. Er de forskjellige nivåene informert på en slik måte at de er i stand til å ivareta den jobben som man skal gjøre? Og det står også i de nyere forskriftene nå, så er det et standardspørsmål som vi følger opp i alle tilsynene hos. Er mellomledere satt i stand til å lede andre på en forsvarlig måte. Det betyr at hvis man nå er mellomleder og har ansvaret for en tippeplass på en steinfylling for eksempel, har man kunnskap nok om HMS og det tekniske utførelsen av den type arbeid til at man er i stand til å rettlede dem som kommer med dumperne og skal foreta tippinga. Jeg tenker at hvis en av dere nå har fått den jobben, ja, du får ansvaret nå for å gå og følge med at de tipper dumperne på fylling her, at det går riktig for seg, så hadde du vært rimelig blank på hva er verden jeg skal se på. Og det er samme forholdet at man som arbeidsgiver da, må sørge for at den som får den oppgaven, han er i stand til det. Fordi i forbindelse med sånn tipping på en fylling for eksempel, så må man vite noe om hvordan bygger man ut en sånn fyllingstunge som det her. Kan man gjøre det her på skrå? Bør det være noe stansvern på enden av fyllingen, slik at man ikke rygger utenfor, og så videre, og så videre. Det er mange momenter her, og det er et eget fag, selv om det høres veldig enkelt ut, typen dumper. Men når vi ser hvor mange dumper som går på hauet rundt i løpet av året, så er det nok av dem. Og det er som regel ofte store skader i forbindelse med når en sånn dumper tipper rundt. Ikke tipper ut massen, men går rundt på hodet. Og da ser vi at en sånn enkel ting som en kultur rundt det å bruke bilbeltet, altså, for det er jo sikkerhetsseler i denne her.
Men de er jo inne på et anleggsområde og driver arbeid, så det er på en måte ikke så naturlig for alle å ha på seg sikkerhetssele i den arbeidssituasjonen. Men ser at alle de som tipper rundt, stort sett da, hvis de ikke lander i vannet, så går det 100% bra med dem hvis de har sikkerhetssele på seg. Og de som ikke har, de skader seg i søkk og kall. Så, sånne enkle ting. Så er det det med vernetjenesten, hvordan den er organisert. Det skal kartlegges, for alle virksomheter er pålagt å ha en vernetjeneste i en eller annen form. Og unntaket var som vi snakket om i sted, under 10, ja, da kan man avtale seg bort for det. Men igjen, da ser du, da har man på en måte ikke en vernetjeneste. Men det ligger et implisitt ansvar der i det å avtale seg bort ifra å ha verneombud, at man skal da på en måte følge opp det her likevel fra ledelsens side. Så det må i praksis bety at man på en eller annen måte foretar noen vernerunder, eller gjør noen samtaler, gjør noen kartlegging i løpet av året likevel. Så man kan ikke bare liksom signere denne avtalen, og så hyver den i skuffa, og så en påneminnelse i Outlooken om 2 år, forny. Det er ikke sånn den skal funke da. Så er det klarlegging av når siste inspeksjon av tilsynsmyndighet fant sted. Det står i Riksadvokatens rundskriv at det skal man ha oversikt over. Og det er klart at det er sånn som man henter ut av datasystemene hos oss, men det er også sånn som man spør virksomhetene om. Har de hatt tilsyn? Hva var tema for tilsynet? Hva slags tiltak kom på bakgrunn av de påleggene, de samtalene, den veiledningen som ble gitt den gangen? De hadde tilsyn. Så er ved uheld eller ved manglende vern, teknisk svikt på maskiner og sånne ting, så skal man dokumentere da, teknisk innretning, hva slags vedlikeholdarbeid, når ble det anskaffet, er det gitt dokumentert, sertifisert sikkerhetsopplæring og så videre. Så neste punkt er, hvordan og hvem i bedriften er det som er pålagt ansvar og funksjoner for å melde og holde oversikt ved ulykker, skader, farer. Så her må man på en måte ha noen som har meldeansvaret i en virksomhet hvis det skjer noe. Hvis det ikke er avklart, så er det alltid slik at ansvaret det ligger hvor? Arbeidsgiver. Daglig leder som regel. Så at i mange situasjoner så opplever vi det at arbeidsgiver eller daglig leder da, han prøver å fraskrive seg en del ansvar og sier at jo, men jeg har en HMS-ansvarlig. Og hver gang jeg får beskjed om at han har en HMS-ansvarlig, så pleier jeg rette på ham og sier ja, du har en HMS-medarbeider som du er ansvarlig for at du gjør jobben. Og det liker de ikke, for de vil helst ha fra seg ansvaret. Og det er gamle regler om at ja, du kan delegere så mange arbeidsoppgaver du vil, men kjære, det ansvaret sitter du med. Så sånn er det. Så er det eventuelle sikkerhetsinstrukser interne som må kartlegges, og om det er noe forskrifter da, offentlig som regulerer. Det er en del av denne lista her. Så kommer punkt 12, som på en måte er det viktigste punktet i forhold til samarbeid, politi og arbeidstilsyn. Under etterforskning vil det ofte være naturlig å konsultere fagmyndigheter både om rettsspørsmål og spørsmål om faktisk og teknisk art. Og dette er jo rettet mot politiet, ikke sant? Og da er det i neste setning han sagt at direktoratet for arbeidstilsynet kan normalt også være behjelpelig med å finne frem til eventuelle sakkyndige og hvordan man skal gå frem. Så her er politiet pålagt av Riksadvokaten å benytte arbeidstilsynet. Det er direkte sagt. Men det er aldri noe problem. Altså, politiet er jo interessert i hjelp like mye som alle andre tilsynsetater og etater som har ansvar for håndheving, søker assistanse. Ja. Ja, det gjør vi. Det er jo i Norge flere tilsynsorganer. Strålevernet, som skal snakke med dere etterpå, er ett av dem. Mattilsynet er ett. Det er DSB, altså Direktoratet for Sikkerhets... Hva heter det? Samfunnssikkerhet og beredskap. Det er der. Og der under dem igjen så er jo plassert det lokale eltilsynet, for eksempel. Du har brannvesenene er jo under Direktoratet for Samfunnssikkerhet og beredskap, sånn at det er mange sånne som man samarbeider med, som ligger forskjellige sånn. I tillegg så har du, hjelp meg, det er flere sånne. Ja, Petil snakker vi om i sted. Ja, mange sånne tilsyn. Så man samarbeider. Men for oss, sånn i det daglige, så er det sjelden at vi samarbeider med konkurransetilsyn og sånne ting. Men strålevernet og DSB og de her, det er ganske sånn vanlig. Og så samarbeider vi mye med skatt, arbeidsgiverkontroll, det er jo en kommunal
funktion, alltså det är kämnaren. Och i Kristiansund så är det så att det är interkommunalt heldigvis, så att det har de flera kommuner man har ansvaret för. Så det brukar vi ofta när det är arbetsmiljökriminalitet eller social dumping, då brukar vi arbetsgivarkontrollen med kämnaren alltså eller skatteetaten då. Så och mattilsynet är vi ofta på gårdsbruk och sånt samma. Och då är det fördelat så att arbetstilsynet har det tekniska på gårdsdriften, men mattilsynet checkar dyrevälfärd och såna ting. Yes. När det gäller det här med det rundskrivet till riksadvokaten, så har han tagit för sig flera aspekter. Han har också varit inne om det med arbetsmiljökriminalitet, ekonomisk kriminalitet, och då under det så sorterar ju då arbetsuhell och sånting. Och för att säga lite om hur högt överste påtalemyndighet i Norge prioriterar arbetsmiljökriminalitet, så är det tidigare varit på prioritet nummer 4. I uppdaterat rundskriv av 2013 så är det satt på femte plats. Så då är det drap och grov våld, det är över det här, allvarliga sexualförbrytelser, allvarliga narkotikaförbrytelser och allvarliga trafikuhell, och så kommer arbetsolycka. Det säger lite om det helt i toppskiktet av prioritet i Norge. Och det visas nog också på vad slags prioriteringar politikerna gör i form till tilldelning av budget och styrking av arbetstillsyn och sånt där. Arbetstillsynet är en etat som har bra med resurser. Och det upplevs sånt för den som jobbar då att det är resurser tillgängliga för att göra jobben. Det är rum för att göra jobben och det är resurser för att göra jobben, och det är väldigt väldigt positivt. Jag kan inte sammanligning nämna att när jag jobbade i politiet så var vi en stick motsatte båsen. Då var det knappet på resurser till en vär tid. Det var nästan så att du måste gå till chefen din och spöra om vär sånting till att få en blyant. Det var faktiskt sånt. Har du upplevt det samma? Penneutdelning? Nej, nej. Nej, det var bedre budsjett i Romsdalen. Nej då, det er satt på spissen, men politiet sliter med budsjettene sine. Det gjør ikke arbeidstilsynet, det er det som er poenget. Så er det da politiet... Ja, jo, ja. Han har vært min sjef da i, jeg vet ikke hvor mange år du jobber før du for av gårde. Jeg sluttet der i 97, ja. 97, ja. Ja, då rakt du 7 år med mig då. Ja, så då går han sig helt ut av det. Så. Och så får han den med blyanten nu, vad gissar. Ja, det var efter det att det var dåliga tider, är det fel? Ja, det var det. Ja, nej, det har nog utvecklat sig i en riktning på politiet som är tyngre för att lösa uppgifter än det var för. Det vill nog tro det. Ja, ja, det får være en påstand. Så er det her med påtalemyndighetene som skal være med her og hindre ulykker og skadevirkninger, og generelt gjøre sikkerheten på arbeidsplassen best mulig. Påtalemyndigheten er jo juristene i politiet. Den funksjonen de har er jo å iretteføre saken. Altså, politiet er indelt i påtaleseksjon og etterforskningsseksjon som regel, og så en ordensseksjon. Ordensseksjonen er gjerne den som drar ut sånn første utrykning, og så blir saken overført til en etterforskningsseksjon, hvor man gjør saksarbeidet i samråd med påtalemyndigheten og juristene, og så når det er på en måte ferdig etterforsket, så er det påtale som tar over saken og tar med seg retten. Utarbeider tiltaler, eventuelt utsteder forelegg og gjør påtalemessige avgjørelser. Og det her må jo vi forholde oss til i arbeidstilsynet, sånn at vi er en del av den prosessen her, sånn at når den kommer så langt som at den er i etterforskningsstadiet, så er jo vi med i den biten der og gir innspill, og likadan når den kommer på påtalenivå, så är det att få det mest möjliga interaktion mellan våra jurister och politiets jurister och saksbehandlare, så att vi får mest möjligt riktig resultat i ändan. Kapitel 5 i Riksadvokatens rundskriv säger något om samarbete mellan tillsynsmyndigheterna, och där är det ändå mer gått in på det här med naturligt samarbete med tillsynsmyndigheten på åsted, så att vi också här då förpliktat till ett samarbete, och han tydliggör det ganska sånt klart. Och här kommer det inte något som är väldigt speciellt, och det är väl ingen andra platser så vitt mig bekant, hvor riksadvokaten säger det att för det träffas påtalevedtak i saker av den art, skall saken framläggas
Arbeidstilsynet eller Oljedirektoratet, eventuelt andre aktuelle tilsynsmyndigheter for uttalelse. Så sånn vanligvis så gjør politiet ferdig saken sine og treffer sine selvstendige påtaleøvelser og fremmer saken for retten. Men når det kommer til arbeidsulykker eller arbeidsrelaterte ting, så skal politiet forhøre seg med Arbeidstilsynet før de iretteføre saken. Og det skal arrangeres samarbeidsmøter mellom påtalemyndigheten og Arbeidstilsynet. Den skal, eller bør, uttalelsen her, den brukes også på lavere nivå mellom inspektører i Arbeidstilsynet og etterforskere. Og vi har veldig godt samarbeid med politiet på denne biten her. Og det er som regel ikke noe ulempe at det er noen politifolk som har emigrert til Arbeidstilsynet og sånn. Det gjør det enda lettere. Blant annet i Kristiansund, så har vi etter jeg begynte Arbeidstilsynet, så har vi opprettet en egen gruppe hvor vi samarbeider opp imot det her med sosial dumping og restauranter og utelivsbransjer og sånne ting. Så i fjor så hadde vi et sånn raid i Kristiansund, og vi var vel inne om de fleste utestedene, og vi stengte jo en 2-3 utesteder og restauranter. Og da er litt forskjellig fokus selvfølgelig, for politiet gjør jo mest på fremmedkontroll. Har de lovlig opphold og arbeidstillatelse i Norge? Mens vi kikker på arbeidsbetingelsene på arbeidsplassen, om det er forsvarlig det de holder på med. Og så drar vi gjerne med oss brandvesenet i den gruppa, og så drar vi gjerne med oss kommunen med skjenkekontroll. Og så har vi dratt med oss arbeidsgiverkontrollen, og så har vi også hatt samarbeid med skatt i denne gruppa. Men det er sånn helt lokalt, men det fungerer veldig godt da. Fordi at det er lokalt, og man, det er kort beslutningsavstand. Det blir litt sånn, jeg får en telefon fra noen av tidligere kollegaene. Johan, vi har planer om å dra på den i den restauranten. Er det et aktuelt tilsynsobjekt for deg? Jo, det er det. Og så drar vi sammen. Det er effektivt da. Veldig effektivt. Ja, ja, ja. Veldig. Og vi har hatt felles, sånne felles tilsynsaksjoner, hvor vi har fått evaluering etterpå. Nå var jeg så på rapporten for den tilsynsaksjonen som var i fjor. Og jeg tror det var noen 90% som var veldig fornøyd med de tilsynene som de ble utsatt for, kan vi si sånn da. Som ble gjennomført hos dem. Ja. Skriver man da en fellesrapport, eller splitter man blod på? Nei. Da skriver man en rapport fra hvert tilsynsetat. Så du får, hvis det er 3 etater som heter, så får du 3 rapporter etterpå. Det er jo egentlig ikke noe med hverandre å gjøre, selv om du tar et felles tilsyn. Nei. Nei, altså, nei, du har egentlig ikke det strengt tatt som sådan. Men igjen så er det ofte at man belyser de samme tingene, kanskje fra en litt forskjellig vinkel, sånn at resultatet blir enda bedre. For det er jo ofte HMS det dreier seg om. Jeg gikk la med en kollega av deg i fjor, han Jan Ove, og vi hadde forskjellige utesteder, hoteller og sånne ting, så vi gikk på i den aksjonen der, og da ble det jo et veldig godt HMS-fokus i denne biten der. Ting som jeg kanskje ikke hadde tenkt på å komme han med, og ting han ikke hadde tenkt på å komme med, så det funket helt ypperlig, altså. Så hadde vi jo veldig trivelig, ja. Det er jo en vesentlig bit av det. Trivsel i jobbsituasjonen. Nei, det tror jeg. Jeg tror på. Flere spørsmål? Nei. Hoppa er flere bilder nå. Ja, det her har vi egentlig gått gjennom nå. Bare spørsmålet, samordning, er det som andre kommuner eller fylker gjør, vet du noe annet? Ja, man prøver også å få til tilsvarende samordninger rundt omkring, og man prøver også å løfte opp på et så høyt nivå som mulig, slik at man har lettere for å få gehør da. For klart er det sagt fra ledelsesnivå at det her skal vi gjøre, så er jo veien for gjennomføring mye enklere. Den er jo på en måte tilrettelagt på et vis. Og det er eget forum som man samles i for å diskutere sånne ting. Har det vært en fordel at jeg tror ikke det er krav til dere at dere skal ta tilsynene sammen, men har det vært fordel at dere har gjort det? Både ja og nei. Altså, at man på en måte planlegger en del tilsyn sammen, det er veldig fordelaktig. Men så har du det igjen, at det tilsynsobjektet som du kommer til, min erfaring på det er at 2 og 3 etater samtidig, det kan fungere veldig godt, men man må være disiplinert, og man må på en måte krympe tilsynet sitt litt. Men det oppleves som overkommelig for den som er tilsynsobjekt. Men kommer du 5 etater samtidig, og ingen krymper tilsynet sitt, da det er omtrent som blir lagt på slaktebenken, tror jeg. Altså. Så det tror jeg nok ikke vil fungere i hele tatt, fordi at man får så
mange som skal på en måte ha tak I den personen. I landbruk har de prøvd det her litt, de har gått mattilsynet, eltilsynet og brandvesenet og arbeidstilsynet samtidig. Og de kommer vel litt tilbake med den erfaringen at noen av tilsynsmyndighetene stikker av med bonden, og så de andre sitter egentlig bare og trommer og venter for å få stilt en masse spørsmål. Det litt personavhengig hvor godt det fungerer da? Ja, det vil det jo alltid være. Altså, det jo mennesker som jobber med mennesker her, og får man ikke kjemi, så vil det jo ikke funke. En faktisk opplysning. Altså, regjeringen har stimulert til, nettopp med bakgrunn I prosjektet I Oslo, ja. Knyttet til restaurant- og utelivsbransjen og utlendinger og underholds av skatt og alt dette. Ja. Det stimulert til større grad å benytte felles tilsyn rettet inn mot bestemte objekter. Og nå har det vært tiden vært dette med restaurantbransjen som det har vært en del I 2-3 år nå I Oslo I hvert fall. Ja, og det en direkte konsekvens av det at vi har opprettet den lokalt her. Ja. For min sjef har jo sagt rett ut at vi skal. Og når sjefen sier skal, så må vi. Så, sånn funker det. Ja. En annen måte kan jo være at tilsynsorganene samarbeider med at de har forskjellige fagene. Altså den samme bedriften slipper å ha fem påfølgende tilsyn av fem ulike tilsynsetater da, I løpet av en kort periode. For det også jo det ganske ressurskrevende å ta imot og gjennomgå ikke minst alle påleggene at man klarer å fordele Ja, en veldig god tanke det du har der, og vi hører jo av og til at liksom, jøss, kommer de nå, ja, nå vi akkurat ferdig med mattilsynet, eller nå vi akkurat ferdig med det tilsynet, og det opplever vi, men vi har et prosjekt som går, som har gått noen år, noe som heter for FTD, felles tilsynsdatabase, sånn at man jobber med å få de her tilsynene inn I en felles databaseløsning, sånn at man kan, før man melder tilsyn, før man velger et objekt, gå inn der og så på en måte kvalitetssikre det noen som har vært der tidligere nå. Men så kan det jo hende at man sitter på opplysninger som gjør at man må dit allikevel. At man har noen tilbakemelding fra noen verneombud eller man har noen andre tips om forhold som man må sjekke ut. Da hjelper det veldig lite at brandvesen og eltilsynet var I forrige uke. Da må vi gå lel. Så, ja, så av og til så vil bedriften oppleve det som at vi ute etter dem fordi at vi kommer I tripp-trapp-tresko. Men av og til så kommer vi av en grunn I tripp-trapp-tresko. Så det blir litt sånn alle veier, det der. Man kan aldri eliminere det helt, da. De offentlige tilsynsmyndighetene jo bare en del av det revisjonsbildet som de fleste har forholdt seg til der ute, og det jo både kunder og ja, forsikringsselskaper og ja. En masse... Ja, og man ser jo det nå at flere og flere bedrifter velger å ISO-sertifisere seg I forskjellige ulike sammenhenger, og det klart at det føles jo på en måte for dem som tilsyn det også, selv om det har ikke noe med tilsyn å gjøre I den sammenhengen som vi gjør. Fra det offentlige. Det riktig, men den totale belastningen der... Den der. Der det mulig å samordne og fordele det litt utover, det helt klart en fordel, tenker jeg. Jo da, så, man gjør det så langt man kan da. Men igjen, på et tidspunkt så blir vi for mange. Det liksom erfaringen I det. Man klarer ikke å få en god intervjusituasjon med virksomheten når man blir for mange. Jeg vet ikke, har du noen lignende erfaring på det, eller? Jeg har ikke vært noe ute på tilsyn selv, men jeg vet at de hos oss som driver med tilsyn har hatt veldig god erfaring med å reise ut sammen med andre. Ja. Men også I noen tilfeller hvor det har vært egentlig veldig små ting for oss, hvor vårt tilsyn har vært en veldig liten bit av det. Ja. At de har instruert opp noen fra arbeidstilsynet, for eksempel, på hva det de skal se etter. Mm. Sånn at de kan gjøre et slags grovtilsyn for oss. Ja. Og så kan hvis... ting ikke ser bra ut, så kan vi komme I neste runde, men hvis da ting ser greit ut, så det... Ikke sant. Nei, så det som vi har sagt hele tiden her, man interessert I samarbeid, og vi pålagt å samarbeide, og gjør det så langt som vi kan. For min del personlig, jeg synes det mye kjekkere å samarbeide med andre etater om ting. Og det alltid noe kunnskap å hente og noen å spille på. Selv om man kan en del selv, så kan man langt ifra alt, man må spille på andre. Så det bare beriker det hele. Jeg tror vi fortsetter videre her nå. Hvis det ikke var noen flere spørsmål nå? Nei? Ja, vi skal være ferdige om ett minutt. To minutter. Da skal vi klare det. Da skal vi avslutte med denne her. Sør nå, jeg som hadde 1, 2, 3, 4, 20... Nei da. Vi avslutter med denne her. Dette arbeidsulykken som skjedde I Trondheim I mai I fjor. Den har dere sikkert hørt om på nyheteren. Det var kollaps av et brufundament. Altså, de holdt på å lage en bro der. Og det var da en tilfeldig bilist som ble med under massene der. I tillegg så var det en arbeider som holdt på å jobbe frem på her,
som raset med ned, så det var to som kom til skade her da. Og, nei, eller de omkom jo begge to faktisk her. Og det der var en utrolig sånn kompleks arbeidsulykke å komme til. For her er det jo da Vegvesenet i utgangspunktet som er byggherre, som har på en måte bestilt prosjektet. Så har du et stort entreprenørfirma som har tatt på seg oppdraget å bygge veien. Og under dem igjen så har de da hentet inn noen for å bygge stilaser, de har hentet inn noen for å drive betongleveranser, de har noen som driver med armeringsarbeid, og det er et virvar av firma og tilknytninger og underleverandøravtaler, og så videre, og så videre. Sånn at det er en jungel når man kommer til en sånn plass her. I tillegg så er det å ta i en trafikert vei i Trondheim, i en stor by, sånn at her koker det jo på med folk som blir stående i kø, da man har trøbbel med å få til omkjøring i samme opplegget her, og det er et kjempekaos, og det ryr på med presse, og det er folk som er omkommet, og det er en tøff utfordring altså, å komme opp i. Så jeg har jo en kollega som har samarbeidet mye med i Trondheim, som var på den ulykka der. Han står nede på der med her sånn, en trivelig kar, og han sa at han var noe av det jævligste han har vært med på, for det var sånne trøkk fra første minutt. Og her var det også sånn at vi fikk varsling helt i starten, så vi kom bare like etter at politiet var kommet på sted. Så her var det full rulle hele veien. Men da er det å begynne å sortere ut, og så prøve å nå i mål med alle de her forskriftene og de her ansvarsområdene, og følge den 12-punktslista som på en måte Riksadvokaten har satt som et fundament. Jeg tror ikke vi skal snakke så mye mer om den ulykka, for tiden har gått fra oss. Men det skjer utifra der at vi har et utrolig hvitt arbeidsområde, mange spennende arbeidsoppgaver, mye å ta tak i. Ja. Ja. Ja, ikke sant? Og de hadde vært tre ulykker av dem på kort tid. Og de fikk jo ganske store bøter i forbindelse med dette her. Jeg tror det var sånn rundt 5 millioner eller noe sånt i bøter for det her. Andre spørsmål før vi avslutter? Ja? Jeg fører tilsyn med arbeidstilsynet. Nei, det ordner seg så greit. Nei, vi har på en måte ikke noen tilsynsmyndighet som følger med oss, men vi har jo en intern revisjon mye, sånn at vi må på en måte følge opp. Men det skal sies, av alle de arbeidsdriverne jeg har hatt noen gang i mitt liv, så er arbeidstilsynet den som har tatt HMS mest på alvor, som jeg har tydeligast på det i min arbeidssituasjon. Så jeg opplever at jeg har en arbeidsgiver som er levende opptatt av det her. Men det skulle jagge meg bare mangler noe. Greit, takk for meg. Ja.